Ja, da vi samlet her i Staua på Eskedal denne søndagen også. Og det en glede å ønske alle hjertelig og velkommen. Jeg tror det mange som sitter rundt omkring i landet vårt, og også i andre land her i Norden, og lytter til. Og enda der ute i Afrika, så det flere som, følger med, og som tar glede av atmosfæren i møte, selv om de ikke forstår alt som sies. Men vær hjertelig velkommen, og som vi har hatt de siste to-tre gangene, så har vi både Yngve her som skal være med og synge. Og han vil først synge en av sine sanger, en sang fra sangboka, og så etterpå så synger vi en felles sang, som vi håper alle kan være med på. Vær så god, Yngve. Jeg kan minnes en tid uten glede og fred, mot død var Jesu kjærlighet. Mørke det var med mitt hjerte og sinn, til jeg var Jesus kommet inn. Nå har Jesus ved troen puttet inn i mitt liv, inn i mitt liv. Verdens grunn var ikke lagt, da hans frelse var fullbrakt. I den plan som fremdeles var evighet. Lammet utgår til død, som en vennlig død. Uten vår sto at jeg er regnet med. Han skrev mitt plan. Yeah.
Skal vi dele Guds ord med hverandre her i kveld ifra bøkenes bok, som er Bibelen. Og vi skal, du som har Bibelen der, kan slå opp i Matteus evangelium kapittel 26. Og skal lese der ifra vers 51 og til og med 56. Og se! En av dem som var med Jesus, grep til med hånden og dro sitt sverd, og han slo til ypperstprestens tjener og hogg øra han. Da sa Jesus til ham, stikk ditt sverd i skjeden, for alle dem som griper til sverd skal falle for sverd. Eller tror du ikke at jeg i denne stund kan be min far, og han vil sende meg mere enn 12 legioner engler. Hvorledes skulle da skriften oppfylles at så må skje? Amen. Ja, vi skal ta de to neste vers også. I samme stund sa Jesus til hopen, dere er gått ut mot en røver med sverd og stokker for å gripe meg. Daglig satt jeg i tempelet og lærte, og dere grep meg ikke. Men alt dette er skjedd for at profetenes skrifter skal oppfylles. Da forlot alle disiplene ham og flydde. Dette ordet her, dette skriftavsnittet, som er hentet fra Getsemane, det slo ned som et lyn i meg da jeg satt på kontoret og ba til Gud med tanke på møtet her i kveld og denne merkelige tiden som vi lever i med korona, hvor noen og enhver kan bli forvirret. Og men hva er det som skjer? Og det er jo det som nettopp disse disiplene som var der i Getsemane funderte på. Hva i vide verden er det som skjer? Jeg tror at det som vi leste her, det bærer med seg et viktig budskap som er minst like aktuelt for oss i dag, 2000 år etter at det ble talt og etter at det skjedde der i Getsemane. For i kampen for evangeliet, i kampen for det vi tror på, så kan vi ikke alltid bare, som Peter her, gripe til et sverd og begynne å hogge ørene av folk. Vi kan ikke bare gripe til et sverd og så tro at vi har innsikt til at alle de kampene som møter oss er kamper som vi må blande oss inn i. Da sier Jesus at hvis jeg ville, så kunne jeg ha påkalt 12 legioner med engler. Vi kan ikke alltid gripe til et sverd, gripe til våre våpen i kampen, og dermed og heller ikke påkalle himmelske vesener og engler for å utfri oss av alle ting. Det er ting nemlig som skjer i livet vårt, så vi kan ikke aksjonere mot det profetiske ordet, og det som skjedde her i Getsemane. De holdt på å aksjonere imot Guds eget ord,
Og Jesus sa, skjønner dere ikke at dette må skje? Så se å få stukket det sverdet vekk, og ikke begynne å påkalle noe. Hvis jeg ville sånn, så kunne jeg påkalle 12 legioner engler. 72,000 engler svever over Getsemane. Han kunne ha påkalt dem, men han ser tiden ikke inne for det. For nå er tiden inne for å oppfylle profetord, som er en del av frelsen. Så vi må være på vakt, priser Herre. Nå er påsken slik som den tradisjonelt er knyttet til den religiøse kalenderen over, og all slags merkelige gudstjenester har vært holdt i den påsken. Og en del har en veldig oppfinnsomhet når det gjelder måten å drive gudstjeneste på. Noen sier å drive inn gudstjeneste, og de sitter ikke lenger på kirkebenken, men kirkebenken, det er setet i sin egen bil, hvor de sitter og hører gjennom bilvinduet, eller gjennom radioen. Og presten er gått ut av kirka, for en gang skyld, så er han gått ut av kirka, og så står han på trappa og preker. Så det er veldig mye nytt, og ikke bare det, men internett og Facebook fylles opp av alle mulige slags andakter, alle mulige slags koronaandakter, alle mulige slags teorier om dette som nå skjer, og som ingen skjønner seg på. Denne merkverdige, dette viruset, som har stengt seg inne, så ikke en vitenskapsmann kan trenge bak fasaden av det og finne ut hva er det for noe. Ikke en lege, ikke en helsedepartement, ingen kan trenge seg inn og kan forklare sånn og sånn er det. Alle står bare og rister på hodet og lurer på, er det sånn eller er det sånn? Og ingen har derfor fulgt opp noe virkelig remedie for det, og folk undrer seg. Og så kommer da alle disse konspirasjonsideene, og noen tror jo at bak dette viruset så står der hemmelige krefter, det er supermakter som vil prøve å utrydde andre, og anklagene lyder. Jeg så det just på nyhetene på morgenen i dag også, at noen tror at det er Kina som har selvprodusert dette viruset for å oppnå noen av sine hensikter. Andre, de skal sko seg på vaksiner, og mange er fryktsomme nå for det som skjer. Og sånn er det ikke til å undres over. Mange teorier. Og den ene teorien slår nesten andre igjen. Men det rare er at bak hver teori så står der kjente mennesker som ikke er noen dumhuer, men som vet hva de snakker om. Den ene støtter den ene, og den andre støtter den andre. Og ikke minst nå har jeg fått mange forespørsler når det gjelder det innspillet fra verdens rikeste mann, som heter Bill Gates, og hans produksjon av vaksiner, og hva han skal bruke det til, og folk er bekymret over det som de hører der. Og midt i det hele så har vi da de religiøse forkynnerne, som jo selvsagt har sine tanker omkring det, og som i hvert fall prøver så godt de kan å berolige mennesker. Jeg vet ikke hvor mange andakter du har lyttet til, hvor det siteres fra salmenes bok, salme 91 om pest og plager, og at du ikke skal frykte. Og det er veldig bra. Det er veldig bra. Men det er noe mer i Bibelen om det enn akkurat dette. Vi har den gamle hevdvunne forkynnelse som jeg vokste opp med, angående endetiden. Og pinsebevegelsen var velkjent med sånn eschatologisk forkynnelse. Og vi hadde predikanter, for eksempel sånn som Sverre Kornmo, og for ikke å si Barata i sin tid i begynnelsen, og senere da, men som Reinse Ehus for eksempel, som jeg hadde gleden av å møte og høre forkynne. Og de hadde sin fortolkning, som vi tradisjonelt hørte den, og som vi ble opplært i. Så har vi i vår tid fått mer sensasjonspreget endetidsforkynnelse, som er preget av tidens situasjoner, mer politisk korrekt til den tiden som vi lever i. Så det tilpasser den tid vi lever i. Så får jo det være sånn som det er. Men det underlige er at innom kristenheten, og jeg sier ikke det med noen forakt for noen kristen, men det er få lesere igjen som leser Bibelen. Det er en hel masse som får på telefonen dagens bibelvers sendt fra et eller annet telefonselskap, og det kan være veldig bra, men det er ikke måten å leve på. Det er ikke det som det står, mennesker lever ikke av brød alene, men hvert ord som går ut av Guds munn. Jeg vil ikke ha Guds ord til meg i dag fra en telefonsentral. Jeg vil ha det fra Herren selv, at han åpenbarer ord. Og gir meg det selv, det er han mektig til, og det har han gjort mange, mange, mange ganger. Men innenfor denne kristenhet som vi har i dag, hvor det er bortimot 100% som er ute av stand til i det hele tatt å forholde seg til en forkynnelse om endetiden. Kjenner ikke nok til det. De kan nok kanskje sitere Johannes 3,16 og enkelte sånne ting. Men i denne tid, hvor så få mennesker har kjennskap
dypt kjennskap til det profetiske ordet, så det at vi opplever at, at derfor så kan vi ikke prøve forkynnelsen. Og nettopp i dette farvannet da, med uvitende, troende mennesker, så det at de stortrives alle forførende, falske profeter, falske messiaser og alle ulver i forklær. De har fritt frem, og de kan innbilde folk nesten hva som helst. Og Jesus sier det selv. Han sier dere far og vil, fordi dere ikke kjenner skriftene. Og det noen tid som det ordet passer på, så det i dag. Du i verden? Ja visst, men dessverre så det også i kirke og menigheter. Dere far og vil, fordi dere ikke kjenner skriftene, og heller ikke Guds kraft. Og om denne tiden som vi lever i, så sier Jesus selv. Det ikke noe vi finner på, svartsynte predikanter, så det ikke det noe vi har funnet på. Men Jesus selv sier det, at om denne tiden, at mange skal føres vil. Mange skal føres vil. Han sier mange skal føres vil, og enda de utvalgte skulle føres vil om det var mulig. Hvilket underforstått betyr at de utvalgte, de er garantert et liv i Kristus som ingen kan føre dem ut av. Ja. Han sier, jeg gir dem evig liv. Ingen skal rive dem ut av min hånd. Ingen forførelse, ingen falskhet skal kunne rokke ved dem. De er grunnfestet og rotfestet. De er født ved sannhets ord som lever og blir, og de er opprettholdt daglig ved det samme ord. Ja. Så det mange som kjenner de klassiske ord, mange klassiske ord i denne tiden, og de kjenner dommedag, og de kjenner hamageddon, og de kjenner klassiske ord som, og så det allikevel mange, selv om de kjenner et eller annet løsrevet skriftsted, så kjenner de ikke sammenhengen som de ordet er tatt ut ifra. Og det det tragiske, for alle ord er satt inn i en kontekst, i en sammenheng som vi må kjenne. Og derfor når du ikke kjenner sammenhengen, så du også ukjent med timingen for det ordet. Når tid gjelder det ordet. Er det et ord som man kan bare plukke opp når tid som helst og bruke når man vil? Nei, det ikke det. Det er en tid som dette ordet gjelder for. Og det må vi vite med ordets timing. For eksempel når det gjelder Jesu gjenkomst, så har det vært den gode gammeldagse forkynnelsen i pinsebevegelsen og mange andre menigheter, som i det hele tatt befatter seg med det profetiske ord, at Jesu hjemkomst skjer i to avdelinger. Det ene, det at han kommer for å hente sin menighet. Og så kommer det en syvårig trengselsperiode. Og så kommer han igjen i slaget ved Hamageddon, så kommer han igjen med sin menighet da på hvite hester. Da kommer mannen på den hvite hesten med Jesus selv. Så vi tror på det at Jesu komme skjer i to avdelinger. Og at han første gang kommer altså i parusia, i hemmelighet, ikke sånn at hvert øye skal se ham, men hans røst skal lyde, overengelens røst, Guds basun og et bydende rop, og de døde i Kristus, de skal oppstå for et nytt oppstandelseslegium, og sammen med oss som lever og blir tilbake, skal de rykkes i skyet opp i luften for å være med Herren, og så skal de alltid være med Herren. Og så det at på den måten i opprykkelsen så samler han de som hans eiendom. Og så det at den syvårige trengselstid den går over jorda. Så det andre som da lærer at Jesus kommer for å hente sin menighet, det ikke før trengselen, men det midt i trengselen. Midt i trengselen, midt i den syvårsperiode, hvor den er delt i to 1260 dagens perioder. Det er midt i den trengselen så kommer Jesus. Og andre tolker Jesus at han kommer igjen først for å hente sin menighet, ta seg av sin menighet i slutten av trengselstiden. Og så det at alle disse hevder å ha skriftsteder til dekning for dem. Og det er klart at så mange oppfatninger har skapt en forvirring. Og det denne forvirringen som gjør at mange er urolige og lurer på, er det like før Jesus kommer nå? Er det like før, det er sant at det er like før Jesus kommer, men mange tenker, er det like før Antikrist oppretter et kontor her i Grimstad, eller i Kristiansand, eller i Oslo, eller hvor måtte være, og så skal vi stå i en lang kø der og få innmontert en chips under huden på høyre hånd eller i pannen, som da dyrets verke. Er det like før det skal skje? Og det til dere som tenker sånn, at jeg bare har lyst til å komme med noen trøstens ord. For i denne usikre tiden som vi lever, med alt dette med koronaepidemien, så det mange som begynner å tolke skriftens ord, og som kanskje tar dem ut av sin sammenheng.
Og det merker jeg på de flere henvendelser hver dag fra mennesker som spør om sånne ting fordi de er urolig. Nå er det ikke slik, bror og søster, du som lytter til, det er ikke slik at det profetiske ord i Bibelen, det er gitt til egen tydning, at du kan tolke det nesten som du vil, og at det er ikke noe sikkert, og kanskje sånn, og kanskje ditt, og ikke datt. Så det er ikke slik Bibelen. Nei. For i 2. Peter 1,19, så sier Peter, dess fastere, ikke vinglete, men dess fastere har vi det profetiske ord, ja. Som dere jo veldig å akte på, som et lys som skinner på et mørkt sted. Inntil dagen bryter frem, og morgenstjernen går opp i deres hjerter. Ja. Men han sier inntil dagen for det profetordet bryter frem. Det er en dag som det profetordet bryter frem. Og det har jeg lyst til å understreke, at det er fastsatte dager. Ja. Når Jesus gikk her i de 3,5 år som han virket, så hentet det fra tid til annen, ja ofte, at han sa, i dag er dette skriftord oppfylt for deres ører, for deres hjerter. I dag er det oppfylt. Og slik er med skriftene, vi kan ikke løsrive dem ut av sin sammenheng og sin timing. Derfor så må vi ha en åndens åpenbarelse av hvilken tid vi lever i. Ja. Og det er jo det som han sier når derfor, når den hellige ånd kommer, som er Jesus som kom tilbake i ånd til sitt menighet og sitt folk, så sier han, når dere får den ånden i dere, så skal den forkynne dere de tilkommende ting. Og det er noe vi har opplevd. I 1. Tessalonikerne 5,1 så skriver Paulus til menigheten i Tessalonika. Så sier han, men om tidene og stundene, brødre, trenger dere ikke til at noen skriver til dere. Nei, trenger ikke til at noen skriver til dere. Så jeg behøver ikke å bruke tid på å skrive en hel masse om de kommende ting. Og han sier videre da i vers 5, men dere, brødre, dere er ikke i mørket, så dagen skulle komme over dere som en tyv. Noe uventet, uforutsett. Han sier, jeg trenger ikke å skrive til det. Og hvorfor ikke? Nei, for det var en gjennomgående forkynnelse i den første apostoliske tiden. Paulus forkynte endetiden, og forkynte hva som skulle komme, og la det så frem at han trengte ikke å skrive om det, for de visste alle om det. Det kan du ikke si da rundt omkring med det, at om tiden og stunden og endetiden trenger det ikke til at noen preker til det, for det har vi preket så mye. De fleste mener det totalt ukjent med hva som skjer. Derfor så river de seg håret og lurer på, og slår opp i alle retninger for å finne ut det, hva er det som skjer. Så kan jeg si at med klare ord, med full dekning i skriften, har jeg i alle år forkynt Jesu komme, at det skjer før trengselstiden. Det skjer før antikristens inntred på verdensarenaen, hvor han i løpet av 7 år gjør hele verden om til et galehus, et globalt sinnssykehus, politisk, religiøst, kulturelt og på alle måter. Og dette har vi preket om i time etter time etter time og lagt frem ifra Bibelen. Så er det at Matteus 24 og vers 21, der taler Jesus om noe som kalles den store trengsel. Hvem er disse... Han sier om den skal bli så stor en trengsel. Denne store trengselen, den er større enn noen har opplevd før, enn noen kommer til å oppleve. Han sier, den er større. Den er større altså enn Jerusalems ødeleggelse. Den er større enn inkvisisjonstiden i middelalderen. Den er større enn holocaust. Den er større enn gasskammerne i Auschwitz og Birkenau. Den er større enn dette. Den er større enn noen ting som er opplevd før. Alt som er, så er det at Guds menighet har ved åpenbaring. Ved åndens åpenbaring, han som kjenner alle ting og ordets dybde, han har åpenbart for sin menighet og gitt førstehånds kjennskap til hvordan fremtiden vil bli. Det er ingen bok uten Bibelen som på den måten gir oss innblikket i fremtiden. Det er ingen annen bok som enn Bibelen. Og når du leser for eksempel i Åpenbaringen 7,14, hvem er disse som kommer ut av den store trengselen? Han taler om noen der. Så sier han den store trengselen. Og da sier han til Ipsis, he megal. Den store trengselen som han taler om. Det er en stor trengsel. Og Guds menighet er det eneste folk på jorden. Av alle religioner er Guds menighet, Jesu menighet, de eneste som har fått altså denne mektige historien om fremtiden som vi, og den tid som vi lever i, skrevet ned, historie skrevet på forhånd. Og det er vi veldig takknemlige for, at Herren har gitt oss det.
Det er skrevet i Bibelen i detalj, før det skjer. Så vi skjønner det når det skjer, at dette er noe som er forutskrevet, sagt og skrevet, ned i den hellige skrift. Pris og Herre. Daniel skrev. Johannes på Patmos skrev. Kapittel etter kapittel etter kapittel er via til den tiden. 19 kapitler, 18 kapitler vil jeg si i Johannes oppbevaring, er via til den syvårsperioden som kalles trengselstiden. Det er via til den tiden. Så vi har detaljerte innsikt i det. Priset være Herren. Og dyre, som Antikrist også kaller, dyre, som da kommer i midten av trengselstiden, etter 3,5 år etter opprykkelsen av Guds menighet, så kommer dyret inn, Antikristen inn, og introduserer det som heter dyrets merke, 666. Det ble innført da. Trengselstiden, den er etter menighetens opprykkelse. Den skjer etter menighetens opprykkelse. Og bare lyst til å understreke det med noen få ord. Hvis du er interessert virkelig, så har jeg en tale om at Jesus kommer før, bortrykkelsen skjer før trengselstiden. Så kan du høre det med massevis av beviser på at sånn er det. Men la meg ta med to stykker som er notert med ned her. Romerbrevet 5 og vers 10. Så meget mer skal vi da, etter at vi nå er rettferdiggjort ved hans blod, ved ham, bli frelst fra vreden. Du kan slå opp i et bibelleksikon om du har det, og så kan du lese hva Bibelen mener vreden. Det er den tid som går over verden når antikristens styre setter inn. Men det skal altså vi bli fridd fra. I 1. Tessalonika på 1.10 så står det, og vi skal vente på hans sønn fra himmelen, som oppbrakte han fra de døde, Jesus, han som frir oss fra den kommende vrede. Og i Åpenbaringen 3.10, fordi du har tatt vare på, sier han, fordi du har tatt vare på mitt ord, han sier det til endetidsmennen Philadelphia. Den tro menigheten i endetiden. Ikke den utro, Laodikea, men den tro menigheten som skal sitte med ham på hans trone. Så sier han at den, fordi du har tatt vare på mitt ord, om tålmodighet, vil jeg fri deg ut fra. Ut fra den prøvelsesund som skal komme over hele jordriket for å prøve dem som bor på jorden. Jeg kommer snart, sier han. Han sier, jeg skal fri deg ut fra, jeg kommer snart, hvilket indikerer i sammensetning. Han sier, jeg skal fri deg ut fra, jeg kommer snart, hvilket betyr at utfrielsen skjer når han kommer. Så er det dette ordet ut fra. Ut fra. Som på gresk, i det greske språk, som det er oversatt fra i vår Bibel, det heter ek, som er brukt mer enn 800 ganger i det Nye Testamentet. Det er brukt over 800 ganger i det Nye Testamentet, og alltid oversatt med fra. Fra, ut fra, ut fra. Ikke dia, som betyr igjennom. Dia, det betyr at du skal gå igjennom trengselstiden. Men han oversetter det for ett, som betyr han skal fri deg ut ifra. Slik at vi skal ikke oppleve trengselstiden. Prise Herren. Så er det at ordet menighet. Du vet, vi tilhører Guds menighet. Håper du gjør det? Ja. Guds menighet er ikke hva som helst. Guds menighet er ikke noen kirkesamfunn. Guds menighet er så visst ikke noen religiøs organisasjon. Det har ingenting med Guds menighet å gjøre. Guds menighet, det er ekklesia. Det er den selvstendige, lokale, frie menigheten med tjenere innsatt av Gud. Og det skal vi ha tid til å preke det hele masse om, men det vet du sikkert selv også. Ordet menighet, det ble ikke brukt imellom Johannes oppenbaring, kapittel 3, vers 14, skriv til menigheten i Laodikea. Det ble ikke brukt derfra, også til, helt til du kommer i slutten av det siste kapittel, kapittel 22 og vers 16. Jeg har sendt min engel for å vitne dette for menighetene. Sånn er det at hele denne tiden, fra kapittel 4, så hører du ikke et ord om menigheten, før at tiden og trengselen og alt det er over. Det er den siste menighet. Vi lever i den siste menighetstiden. Ja. Jeg er ikke et øyeblikk i tvil om det, at vi lever i den siste menighetstiden. Har så Herren overlatt den siste menighetstiden til en hel masse falske profeter og falske messiaser, og ikke noe annet. Men han sier jo nettopp i sin endetidstale i Matteus 24 og vers 45, hvem er da
Og da taler han om endetiden. Da, hvem er da i endetiden? Den tro og kloke tjener, som hans husbond har satt over sine tjenestfolk, for å gi dem deres mat i rette tid. Så sier han, salig er den som han finner å gjøre så, når han kommer. Hvilket viser at hele veien inntil han kommer, så har Herren tjenere som er tro imot ordet, og tro imot kallet, og tro imot forkynnelsen. Om alle mulige andre er falske profeter, falske messiaser og vranglærere av alle kaliber, så har Herren også i denne tid en tro tjeneste, og den må du be Gud å lede deg til. Når du da går til Åpenbaring kapittel 4 og vers 1-2, så opplever Johannes, der han er på Patmos, i bokstaven, i åndelig forstand, så opplever han bortrykkelsen. For der står deretter så jeg, og se, det var en dør åpne i himmelen. Det siste han ser er den frafallende menighet i Laodikea, og sorgfull over dette, om en menighet som er så lunken at Herren spyr dem ut av sin munn. For det eneste Gud kan ha i sin munn, det er ordet. En menighet som ikke har ordet, den kan ikke han ha i sin munn. Han spyr ut av sin munn, og så sier han, jeg så en dør åpne i himmelen, og den første røst som jeg hadde hørt, liksom en basun som talte med meg, sa, stig opp her. Stiget opp her. Så vil jeg vise deg det som skal skje heretter. Straks, sier Johannes, straks var jeg bortrykket i ånden, og en trone var satt i himmelen, og det satt en på tronen. Er du glad for det? At der sitter en på tronen. Ja. Sitter ikke tre på tronen, der sitter en på tronen. Ja. Og han identifiserer seg igjen og igjen, ut gjennom jeg, Jesus. Jeg, Jesus. Det er han som sitter på tronen. Og hvorfor sitter han der? Fordi at han er kongenes konge og Herrens herre. Ja. Der sitter ikke noen konger rundt ham. Han er kongen over alt som heter kongen. Ja. Han sitter alene på tronen. Men det som Johannes skriver her, han sier at det lød en røst som sa, stig opp her. Så skal jeg vise deg det som heretter skal skje. Heretter er oversatt fra det greske metatauta. Og metatauta betyr efter dette. Hva betyr efter dette? Det betyr efter menighetens tid. For nå har han skrevet det siste ord om menigheten, så skriver han, nå skal jeg vise deg hva som skjer når menighetens tid på jorden er over. Og da sa han, da opplevde han bortrykkelsen, og opplevde at en røst som sa til han at bortrykket i ånden, og da fikk han stå foran tronen, og det er det som venter oss like etter bortrykkelsen. Vi skal stå for Kristus og se hans herlighet. Så vil jeg si en annen ting som kanskje vil skaffe meg uvenner, det får bare stå til. Men la meg si det av hele mitt hjerte. Jeg er ingen nybegynner i å lese Bibelen og forkynne Guds ord. Jeg er ingen nybegynner i å granske hva som skjer i den religiøse og den åndelige verden. Og jeg har forkynt evangeliet i land etter land i over 60 år. Og jeg har vært mer aktiv, jeg kan nesten bruke Paulus ord til mine, jeg har arbeidet mer enn de andre. Jeg har ikke lagt på latsida, men jeg har holdt møter og kampanjer i inn- og utland og bibeltimer og bibeluker og så videre og så videre. La meg ikke si dette som noe selvskryt, bare for at du skal vite at jeg har brukt min tid på å granske Guds ord. Og det som skaper etter mitt syn, og forvirrer mange, det er forkynnelsen fra de mange predikanter som har gjort jødefolket og staten Israel til sitt spesialområde. Det er blitt deres levebrød, og knyttet til fastlønte stillinger oftest i Israel-orienterte organisasjoner, og kombinert da med en slags guidevirksomhet med utallige ture opp og ned til det som de kaller det hellige landet, så er det mange som tror at det er vel sånn som disse predikantene forkynner, at Gud har lagt et ansvar på sin menighet av gjenfødte kristne. Han har lagt et ansvar på dem for å føre jødene tilbake til sitt geografiske opprinnelige land. Hvilket selvsagt, det er ikke ett ord til dekning for i Bibelen. De hevder at Israel er et endetidstegn. Ja, ikke bare det at de sier Israel er et endetidstegn, men jeg hører at de sier det er det viktigste og det største av endetidstegnene. Og for å få det til, så er de nødt til å la meg si forfalskende, omskrive det som Jesus selv sier.
For når de kommer og spør Jesus i Matteus 24 og Lukas 21, og du har det gjennom evangeliene hele veien, så spør de Jesus der, hva er tegnet på ditt komme? For så spør de om tegnet på Jerusalems ødeleggelse, og det sier de år 70, så det er ikke noe mer å tenke på. Det er en ting som er ferdig. Du ikke spør, når tid kommer det? Det kom i år 70, når Titus og Vespasian og de andre gjorde inntoget der. Men så spør de etterpå, hva er så tegnet på ditt komme? Og på denne tidsalders avslutning. Og da er det at Jesus sier at se til at ikke noen fører deg vil. For falske messias og falske profeter skal oppstå og fører man vil. Og så sier han, se på fikentre. Se på fikentre. Han sier ikke det. Han sier, se på fikentre og alle trær. Og alle trær. Så snart de springer ut, og dere ser det, så snart de springer ut, og dere ser det, da vet dere av dere selv at nå er sommeren her. Slik skal også dere, når dere ser dette skje. Dette skje. Vite at Guds rike er nær. Ja, så har jeg hørt predikanter som opererer over YouTube og så videre, som sier at det store tegnet kan benevnes med ett ord. Det er Israel. Og hvorfor det? Jo, sier de, for Jesus sier, se på Israel. Ikke ett sted i Bibelen, sier Jesus det. Det er en direkte forfalskning av Jesu egen forkynnelse. Ja, men han sier jo, se på fiketre. Ja, men det er ikke det samme som å se på Israel. De utelader selvsagt også, for de passer ikke inn i deres kontekst, og så sier, ah, se på fiketre og de andre trær. De har bare fiketre, og de andre trær har de ikke noe forklaring på. Men Israel har mange ganger i Bibelen, la meg si det, Israel har mange ganger i Bibelen vært sammenlignet med ulike trær. For å få frem den allsidige betydning som dette folket har, som Gud kaller Israel. Hvis du går til 4. Mosebok 24, vers 6, så er Bileam der. Han står der og skal forbanne Israel på oppdrag fra Balak. Men han kan ikke forbanne det. Han sier, jeg ser dette folket. De var jo der ute i ørkenen på vei fra Egypten og til Kanaans land. Han sier, jeg ser Israel. Jeg ser dette folket som aloetrær og sedertrær. Så der er det Bileam sier, de er aloetrær og de er sedertrær. I Romerbrevet 11 skriver Paulus at Israel er oljetreet. Og hvis du går til Jakob kapittel 3 og vers 12, så sier Jakob at et fiketre kan ikke bære oljebær. Så hvis Israel er et fiketre, så kan det ikke bære oljebær. Det sier Jakob. Så enkelt er det. Hvis du går til Høysangen, så sier Bibelen at Israel, hans folk, hans brud, hans elskede, er som et epletre i skogen. Hvis du går til Jeremias kapittel 1, den unge gutten Jeremias, han får en åpenbarelse av Herren, han sier, hva ser du? Så sier han, da så han menigheten, så sier han, jeg ser en stav av det våkne tre. Da er altså Israel mandeltre. Der ser profeten Israel som mandeltre. Hvis du går til Jesajas, det femte kapittel, så sier han at Herren hadde plantet en vingård, satt et gjerde omkring og et vekterhytte. Han sier, da er Israel en vingård. Og akkurat det samme bildet bruker Jesus i Lukas 20, når han sier at Herren hadde en vingård, og den overlot han til tjener til å passe på, men de passer ikke på den. Da taler han om jødefolket, og de som skulle passe på hans eiendom der nede, men de passer ikke på den. Så der er det en vingård. Så ikke ett sted i skriften. Ikke ett sted i skriften. Taler Bibelen om Israel som nå fikk et tre. Det er noe som dere har funnet på, dere som preker det. Det står ikke noen sted. Så enkelt er det. Så kan man se, er Israel så det store endetidstegnet? La meg si det med fare for å ta for hardt i. Så er Israel knapt nok noe endetidstegnet. Den 14. mai i år, som er rett rundt hjørnet, så er det 72 år siden David Ben-Gurion ble inaugurert. Det er 72 år siden at Israel ble proklamert som en selvstendig stat igjen. Altså 72 år, hva er det? Det er altså før endetidens generasjon ble født. I løpet av disse 72 årene har endetidens store tegn, som ikke er rangert av
Israel-fanatikere, men som Jesus selv sier, endetidens store tegn, at mange falske profeter, falske messiaser, skal stå frem og føre mange vil. Så er det det som har skjedd. Og det er det som han sier, legg merke til fiketre og de andre til, når de begynner å skyte knopper. Dere må lære dere å se når ting begynner å spire, når ting begynner å tilta, når det begynner å bli kraft i noen ting. Når dere ser falske profeter, ikke vent til de er full blomst, ikke vent til de har ødelagt det, men se det så tidlig som mulig. Og de andre tegnene, sier han, de andre trærne, alle de andre tingene, når dere ser disse ting, begynner å se. Begynner å se. Da vet dere at nå er tiden inne, nå er sommeren nær, sier han. Så når det står fremme disse villfarende røster, som nå i disse 72 årene, som Israel har vært en selvstendighet, i løpet av den tiden har verden mer enn noen gang vært overgitt til falske profeter og falske messias. Hvis ikke du vet det og tror det, så anklager jeg deg for ikke overhovedet å ha fulgt med i timen. Du har ikke fulgt med i hva som skjer. Så i løpet av den tiden, så kan du si at en langt verre tsunami enn denne koronatsunamien har feid over jorda med forkynnelsen til falske profeter. Hva er en falsk profet? Det er en som sier, så sier Herren, enda Herren ikke har talt. Ja. Det er en som står og profeterer i hytt og gevær, sånn som de gjør over TV-visjon Norge og i de forskjellige sommerstemmer. De har profetert og profetert om vekkelser i byer og vekkelser i steder og vekkelser over hele verden. Ingenting har det skjedd. Og de samme forkynnerne som profeterer at det skal bli en verdensvid vekkelse, og den byen skal rystes av vekkelse, de sier Jesus kan komme i natt. Ja, når tid skulle da vekkelsen komme? Nei, så de motsier seg selv med sine ord. Og disse tsunamiene som er forårsaket av falske messiaser, hva betyr det? Det er mennesker som altså har en salvelse, men den er falsk, for messias betyr den salvede. Og nettopp dette med falske profeter og falske salvede, de har endret menighetene, ikke minst i det pinsekarismatiske. De har endret dem, så man kjenner dem ikke igjen. Den gamle forkynnelsen er forsvunnet, læren er forsvunnet, alt er borte, og man har rotet seg sammen i en fellesskap uten Bibelens lære. Ja da, så det er slik i denne tid at disse Israel-romantikerne, la meg kalle det, som har et romantisk og veldig romantisk syn på Israel. Og mange av dem er så romantiske at de sier at Israel skal aldri noen gang mer oppleve noen trengsel. De har gått igjennom trengsel i disse 2000 årene, spredt i alle landene, forfulgt av alle, så vi skal ikke gå gjennom noe mer trengsel. Jeg har hørt fremtredende forkynnere blant dem si at det som kommer nå, det er at Jesus kommer ned og setter seg på tronen i Jerusalem og skal styre verden fra Jerusalem. Så fanatisk og så borti i større vei hvordan det blir. Så det som i hvert fall jeg legger merke til, at disse Israel-møtene, det samler troende, la meg si kristne mennesker, fra alle menigheter, på et læreløst grunnlag. Det er bare én ting som samler dem, det er Israel-politikk, Israel, Israel, Israel. Mens alt som er å lære, det er forsvunnet. Hvis en skulle stå frem, det er med et lærespørsmål, og forkynne hvor nødvendig det er å bli døpt på Bibels vis, og tilhøre en bibelsk menighet, så ville snart forsamlingen bli oppløst. De har bare en ting som samler dem, og det budskapet, vil jeg si, etter mitt syn, er helt ubibelsk. På sine store stevner, Israel-stevner, jeg følger med på dette, så er det at de samler, de engasjerer ugjenfødte talere. Hovedtal, ugjenfødte talere, som for eksempel Israels ambassadør i Oslo, i ambassaden, og andre fra ambassadefunksjonærer, eller fremtredende representanter fra det statlige systemet i Israel. De inviterer dem til sine stevner, og de er der bak talestolen og preker. De kommer fra det såkalte hellige landet, hvor det ikke er hverken i Knesset, eller noen statsforvaltning, finnes et eneste gjenfødt menneske. Det er ikke én gjenfødt menneske i Knesset i det hellige landet. Hele landet er dominert av mennesker med helt andre ting for seg. For nemlig landet i seg, det består i sine grunnholdninger, og hvis du ikke tror det, så vær så vennlig og slå det opp i historiebøv. Les hva som er innenfor. Slå det opp i leksikon og finne ut det. Landet behersker seg av grunnholdninger.
som er preget av det mørkeste av det mørke, som heter Illuminati, er tragisk nok, for å si det sånn paradoksalt nok, så kaller det mørkeste av det mørke, det kaller seg for lysbreder Illuminati. Det er jo tragisk. Og de er lysbærere, og det preges Israel av de talmudiske skriftene. Noen tror at Israel er ledig. De tror på de 39 bøkene i det gamle testamentet. Bare glem det. Det er et lite fåtal som gjør det. Hele den eliten som styrer det hele, de styrer landet etter de talmudiske skriftene. Og hva er så det for noe? Det er noe som de hadde med seg da de kom fra fangenskapet i Babylon i løpet av de 70 årene, og som har utviklet seg. Det er, jeg har dem, det er 63 bøker med 524 kapitler, som alt sammen er det rene vårs, sammenlignet med det som kalles sannheten. Det er grunnholdningene og grunnelementene. Og så er det styrt av den okkulte kabbalismen. Hva er det for noe? Ja, men vær så veldig, slå det opp i et leksikon, så vil du se det, at det senter for kabbalismen, det er der nede i Israel. Israel, de flagger med sitt nasjonalflagge, som de kaller flagget med Davidstjerne. David har jo selvsagt aldri sett den stjerne. Han har aldri noen gang hatt noen sånn flagge. Det har aldri eksistert i noe som har med det profetiske Israel i det gamle testamentet å gjøre. Det er noe helt annet. Det er et okkult flagg. Det er to trekanter, den ene trekanten sånn, som peker oppover, og den andre trekanten sånn, som peker nedover. Og alt sammen, det har sin opprinnelse i det gjennomhedenske heksagrammet. Ja, er det sant, Håkil? Ja, visst er det sant. Visst er det sant. Det er heksagrammet, det preger frimurologiene verden over. Akkurat det samme heksagrammet preger, og sånn er det at det er. I stedet for sånn som Herren sa, at Israel, han har kalt seg for Jehova Nissi. Jeg er Jehova Nissi, som betyr Herren er ditt banner. Ja. Det er fjernt ifra det. Det er fjernt ifra det. Israels flagge, det tragiske er jo at dette flagget, det henger jo, det er jo satt opp på plattformene overalt, sammen med det norske korsflagget, som du sier, som er kristent, for det er et kors i det, men sammen med dette kristne norske korsflagget, så henger dette hedenske heksagrammet. Ikke fatter jeg hvordan det kan sammen. Det er uvitenhet eller mangel på vilje til å ta et oppgjør med disse tingene. Ja. Så hevdes det, hør meg her et øyeblikk. Kanskje liker du ikke det jeg sier, men la meg si, så kan de som vil lytte til det. Jeg preker i hovedsak til dette folket som heter Nardus, som er gått på utsiden av leiren, og som ikke blander seg med alt dette andre. Og understreke i denne forvirringens tid at det vi forkynner, det er sannheten, og vi henter den rett ut fra Bibelen. Nå hevder Israels folket, Israels fanatikere, de hevder jo selvsagt at, og det er jo sant, og med rette, så sier de at Israel, det er Midtøstens eneste demokrati. Ja vel. Men la meg da si, har Gud noen gang vært leder for noe demokrati? Har Gud noen gang hatt en menighet som er demokratisk? Nei. Aldri, og aldri kommer han til å få den. Om din menighet er demokratisk, og folket styrte, sånn som Laodikea, at folket styrer, så er i hvert fall ikke Guds menighet det. Guds menighet er ikke demokratisk, folkestyrt, men den er teokratisk, den er styrt av Gud selv. Det har bare en hersker og herre, og det er Jesus. Når Messias, han kommer aldri til å bli valgt inn. Han kommer aldri fordi han er valgt inn til å overta etter Netanyahu eller noen andre. Det er ikke folkestyrte, det er han som styrer det. Nå er det snart 8 milliarder mennesker i verden, 7,8 milliarder. Nå er det, du kan spørre disse menneskene, selvsagt er det umulig, men... Tror du at disse menneskene omkring, også i Norges land, ser på det som skjer i Israel som et tydelig eksempel på at Gud regjerer, at Gud har makt, at Gud får gjennomført sin vilje? Det ene øyeblikket får de en landstrive, i neste øyeblikk mister de det, og så kriger de, og så taber de, og så vinner de. Altså, er dette Gud som går frem? Finner vi noen mønster av Gud i Bibelen som går frem på denne måten? Overhovedet ikke. Så det som er det tragiske, jeg tviler ikke et øyeblikk på at disse menneskene rundt omkring med sine Israel-flagger og veier med det og går i sine tog. Jeg tviler ikke et øyeblikk på at de i oppriktighet elsker Israel og så videre. Men det er bare det at de har tatt tiden og timene, timingen for det Gud vil gjøre, har de tatt ut av sin sammenheng og plassert det der de vil.
De prøver å hjelpe Gud til at han må oppfylle sine løfter i dag. Og det gjør de da ved korridorpolitikk, ved lobbyvirksomhet, ved politisk aktivitet. Så prøver de å hjelpe Gud til å få pressa inn løftene i dag. Aldri noen gang har Gud gått frem på den måten når det gjelder sitt folk, hverken Israel eller menighet. Aldri noen gang har myndighetene hatt noen betydning for Guds menighetsfremgang. Tvert imot. Så ved dette, at man forteller at Gud, nå har Gud gjort det, så stiller man Gud i forlegenhet. Ved at han vant den ene dagen, tapt han den andre dagen. Men nå, så kan man stille spørsmål, er du Torkel imot Israel? Selvsagt er jeg ikke det, så visst ikke. Men jeg bare innser det sånn, så kan du være enig eller uenig, at det er kun ved å forkynne sannheten om Israel at du elsker Israel. Ja. Ingen kan elske Israel ved å forkynne det som ikke er sant. Og det som jeg sier her, det er sannheten, men det er sannheter som kommer, selvsagt er det det. Selvsagt er det det at det er en profetisk plan som når timingen er der, kommer til å gjøre som Paulus sier, det blir med Israel som liv ut av døde. Ikke ja. Sånn som i den ene dagen, liv og så er det dødt og så er det dødt og så er det liv. Det er et vedvarende verk som Gud kommer til å gjøre. Det er 30 år siden. I 1990 skrev jeg en bok som heter Abrahamsett. Hvor jeg... Den er delt i to. Og jeg forkynner, og så kan du skrive det på ditt hjerte. At Gud sier Abraham, se ned i sanden, så ser du et av dem. Som sandkornet, sånn er et av dem. Ok, er det et av dem? Ja. Så kan du se opp imot himmelen, så ser du et av de der. Det er stjerneter. Gud har en sannhet. Abraham har en sannhet. La meg da si, Abraham har en sannhet. Men Abraham har også en stjernet. For han sier, i Isak skal nevnes det en ett, ikke så mange. Men den ene etten, det er de som er utvalgt i Kristus fra evighet. Det er de som til syvende og sist kommer til å bli frelst ifra dette folket. Og jeg er glad for at jeg er en av dem. Prise Herren. Ja da, Abrahamsett. Så vi venter på Jesu komme. Gjør ikke du det? Venter på Jesu komme. Ja. Jeg venter ikke på jødenes Messias, som til syvende og sist vil bli antikrist. Ikke til sist i den endelige fred. Men det som nå de arbeider for, og som de kommer til å ta imot, det er antikrist, og tro at det er sin Messias. Det som jeg venter på, det er noe helt annet. Derfor vil det være totalt umulig å ha fellesmøter med noen som venter på en helt annen Messias, ut fra helt andre skrifter enn det som jeg baserer min forventning på. Så var det. La meg si noen ord om Guds arbeid. Hvordan arbeider Gud? Noen ting som Gud gjør, det utfører han med sin høyre hånd. Og noe utfører han med sin venstre. Alle tjener, hvis du legger merke til for eksempel i Åpenbaringen, kapittel 1, vers 20, så er det tale om de syv hovedrepresentantene for de syv menighetstidene. Agilos. Sendebudene. Engler står der i vår bibel. Agilos. De er alle sammen i Guds høyre hånd. Han har ingen av sine medarbeidere i sin venstre hånd. Ja, gjør han så ingenting med sin venstre hånd? Nei, han gjør ingenting av frelsens storverk, som har med Golgata, med blodet, med forsoningen, med frelsesverken, helbredelse, åndens kraft til liv og tjeneste. Det er ikke hans venstre hånd. Så la oss ikke fristes til, hør her, la deg ikke fristes til å blandes inn i Guds venstrehåndsarbeid. Ja, hva er så det da? For hva gjør Gud med sin venstrehånd? Jo, med sin venstrehånd styrter han stormen ned fra deres høye seter. Med sin venstrehånd innsetter han konger og avsetter konger. Du bør ikke delta i noen fastekampanje og bønnekampanje for at Trump skal velges inn til en ny periode, fordi han er så utrolig israelvennlig, så får han leve som han vil ellers, for han er så israelvennlig. Slutt med det! Gud innsetter og avsetter hvem han vil, uten at du kaster bort din åndelige kapasitet på sånne ting. Sånn er det.
Gud han forårsaker ulykker og pest og kriger og så videre. Han utrydder folkeslaget. Han drepte i en natt. Sendte han sin engel. Ikke noen predikant. Han sendte sin engel og tok liv av 185.000 asyrere. Det er et stort antall. Og i ett nu så utrydder Herren millionbyene Sodom og Gomorra. Men det var han ingen av sine tjener. Han var ingen av sine tjener å være med på det. Han gjør sin ting med sine venstre hånd. Der står i salme 20, han gjør frelsen storverk med sin høyre hånd. Menighetens oppgave i verden, det er ikke å blande seg inn i de politiske avgjørelser, og kulturen og, hva skal du si, og samfunnsmessige forhold, men hva skal vi blande oss inn i da? Vi skal be for dem. Be for dem. Skal vi be for dem? Ja, hvorfor skal vi be for dem? For at vi må få frihet til å leve et stille og rolig liv i hans liv. At ikke myndighetene griper inn og stanser vår virksomhet, så må vi be for dem for å holde dem tilbake. Fordi Bibelen sier at vi har kamp mot makt og myndigheter. Så må vi be til Gud at vi må få frihet til å forkynne evangeliet, pris til Herren. Gud har ingen annen oppgave for oss når det gjelder Israel, enn å forkynne evangeliet. Hva er det han sa? At han skal gå ut og forkynne evangeliet i all verden? Ikke noe spesial budskap til Israel, men forkynne evangeliet. Den som tror og blir døpt skal bli frelst. Ja. Omvender en hverdag som døper Jesu Kristi navn til syndens forlatelse, skal du få den hellige ånds gave. Han sa, hvor skal vi begynne å forkynne det? Det skal da begynne å forkynne i Jerusalem, sier han. Og Judea, Samaria, lik til jordens ende. Vi har ikke noe spesial oppgave til å forkynne for Israel, annet enn det som velger ut i utvalgte Israels navn. Landpris være. Han sier jo her, vet du, i teksten at Peter dro sverdet. Peter, det hørte ikke med til de nøklene som Gud hadde gitt, Jesus hadde gitt til Peter i Matteus 16. Det hørte ikke med til det. Men på eget initiativ så griper han til sverdet. Og så er det at Jesus sier, hvis du driver og forsvarer evangeliet, forsvarer meg på den måten, så har du misforstått det. Hvordan skal da profetord bli oppfylt? Sånn lever vi i vår tid. Det er profetord som gjelder Israel, som må oppfylles. Du kan be til du blir blå i ansiktet. Det hjelper ingenting. Profetord som gjelder Israel kommer til å bli oppfylt. Du kan ha så mye aksjoner, og tilkalle så mye ambassadører, og smiske med dem. Det hjelper ingenting. Det som hjelper, det er å forkynne evangeliet, slik at de som fra evighet er utvalgte fra dette folket, også skal få ta imot hans frelse. Ja. Så kirken og menighetene må ikke gripe sine egne sverd. Ja, hvilken sverd må du gripe da? Du må gripe det som Bibelen sier, er ordets sverd i Efeserbrevet 6. Vet du, utallige politisk-religiøse demonstrasjonstog som har gått gjennom gatene både her og der med banner og paroler for Israel, stopp boykott av Israel, alt det er veldig bra. Det er ikke menighetens oppgave. Det er ikke menighetens oppgave. Massevis av underskriftskampanjer som har vært ført i alle disse årene, i alle disse sammenhengene. Hva har det hjulpet til? Bare to minutter. Det har ikke hjulpet til noen ting. Ikke til noen ting. Side opp og side ned. I dagen, i Norge, i dag, i alle andre religiøse aviser som har skrevet, det har ikke hjulpet noen ting. Gud gjennomfører sin plan. Og han har et folk som han akter å frelse. Ingen kan overhovedet gripe inn i det som han fra evighet har planlagt. Så lever vi i verden. Hvis jo vil det, og vi merker det i høyeste grad også i vår tid. Men han sier, og vi føler verden mange ganger kommer tettere inn på oss enn det vi ønsker. Men Jesus sier, dere er i verden, men ikke av verden. Så vi må passe på, hør nå her, vi må passe på at verdens problemer ikke blir våre. Han sier, dere er i verden, ikke av verden. Så ikke bland dere inn i de problemene som verden har. Hvorfor ikke? Nei, for denne verden, de er uten Gud og uten håp i verden. Det er ikke vi. La oss konsentrere oss om å fullføre vår tjeneste, som er å forkynne det fulle evangeliet. Og de har jo for lengst, de fleste mener, rett og slett bare forlatt i ønske på å få så mange medlemmer som mulig, og så mye statsstøtte som mulig, og så mye alt mulig som mulig. Så er det bare blitt sånn. Så er det noen som hevder at koronaepidemien
den vil få skarer til å søke frelsen. Og jeg har jo sett bilder som er kommet inn på min PC, og som er kommet inn av bilder som er tatt rundt i byer, både i Europa, i Romania og andre steder, hvor folk ligger på kne. Soldater i Amerika, de lå på kne rundt omkring i leiren der, på kne og bar til Gud. Ja, er du imot at folk ber til Gud? Nei, det er jeg ikke. Men å be til Gud er frykt og redsel. Det er ikke veien til frelse. Veien til frelse, det er at noen som er utsendt av Gud, må forkynne Kristi ord. Begynnelse, troen kommer av forkynnelsen. Troen kommer ikke av å bli vettskremt av helsemyndighetene av koronabakterier. Troen kommer av forkynnelsen. Hvilken forkynnelse? Forkynnelsen etter Jesu Kristi ord. Hvorledes kan de forkynne uten at de er utsendt, ikke fra en organisasjon, men utsendt av han som er høstens herre, Jesus Kristus selv. Jeg tror hverken svartedauden i Norge som tok livet av, var det ikke 60% av Norges befolkning. Jeg tror ikke svartedauden førte til noen vekkelse. Jeg tror ikke spanske syker førte til noen vekkelse. Jeg tror ikke at da atomreaktoren i Tjernobyl smelta ned, og hele verden trodde at nå er det domme da. For sånn var jo avisoverskriftene. Og i de religiøse avisene så fikk vi fort beskjed om at Tjernobyl, det er det russiske ordet for malurt, som vi leser om denne svære bomba som kom ned fra himmelen, den svære brennende kula som kom ned fra himmelen, som heter malurt på russisk, heter det Tjernobyl. Og sånn talte de, og hele folket var jo vettaskremt. Ingen vekkelse etter den nedsmeltingen av atomkraftverket. Nei, det er ikke sånn det foregår. Under siste verdenskriget så var kirkene og menighetene fulle av folk. Og du verden, de overgav seg til Gud. Noen av vårt mest kjente revystjerner som etter krigen sendte, de overgav seg til Gud, og de bøyde seg, og de gjorde. Men når krigen var over, så var også frelsen over. Og deres verslighet tok høyere nivå enn noen gang før. Bibelen sier at frelsen hører Herren til. Og om dette har jeg skrevet et par bøker. Og det er veldig viktig for de troende å vite, den frelsen som du har, den er ikke på grunn av ditt eget initiativ, på grunn av din egen smarthet og tankegang på tid og evighet, men det er Gud som i sin nåde. Ingen kan komme til meg, sier han, uten Faderen drager på han. Det er et meget viktig tema. Pris til Herren. Så tiden vi lever i er merkelig tid. Og mange vil oppleve, og håper ikke du er en av dem, men mange vil oppleve at de trodde at de var frelst. Men frelsen som de hadde var ikke en tilknytning til Jesus og hans ord og ånden. Åndens liv. Men deres frelse var en tilknytning til en kirke og en menighetssammenheng. Det vil oppleve det. Mange menigheter vil oppleve at min menighet er ikke en menighet som ble som i Apostlenes gjerninger, som ble dannet av Paulus og Barnabas og de andre. Det er ikke sånn en menighet som fungerer fri og seg selv at Gud satte i menigheten. Vår menighet er helt avhengig av den store organisasjonen med hovedkontoret i Oslo, eller hovedkontoret i Amerika, eller hovedkontoret i Australia. Og så vil de føle at nå så er vi kommet i en tid. Vi klarer ikke å stå på egenhånd i menigheten. Vi er ikke en menighet som kan overleve uten en sammenheng som vi ikke finner dekning for i Bibelen. Det vil jeg ha på. Nå har altså Gud i sin store nåde. Jesus har gitt menighetene og deg og meg en pause i livet hvor du må ta tid til å tenke igjennom ting. Du må ta tid til å tenke igjennom ting. Revurder dine verdimålere. Revurder ditt syn på bibelske ting. For nå er du ikke lenger der hvor du blir hjernevasket av andres oppfatning. Gå til Bibelen. Be til Gud om åndens veiledning selv. Få tag i de som har et annet syn på det. Og undersøk ut fra skriften om det har seg sånn. Som i Berøa, når de hørte Paulus forkynne, så undersøkte de skriften om det hadde seg sånn som Paulus forkynte. Og da tok de imot det. Ta deg tid til, du fangne Sions datter, som er bundet fast i din kirkeorganisasjon. Ta deg tid til å løse repen om din hals. Og bli fri i Jesus Kristus. Når ikke pastoren eller presten lenger åpner Bibelen for deg, så må du åpne Bibelen selv. Når du ikke er der hvor alle andre ber, så må du begynne å be selv og søke Gud
av hele ditt hjerte, og la ånden åpenbare og gi deg innsikt i saker og ting som er viktige. Jeg tror denne tiden så kaller Gud mange til å ta en revurdering av ting. En revurdering av ting. For vi lever i en verden politisk forvirra, helsemessig, alle autoriteter er forvirra, og til og med kirkene er totalt forvirra i om hvilken tid vi lever i. Jeg har her i kveld prøvd å si noen ord til oppmuntring. Og du oppfatter ikke det. Men det var til oppmuntring. At Jesus kommer ikke i trengselstiden, når Antikrist er her, slik at du må gå inn og ta dyrets merke. Jesus kommer for å hente sine før trengselstiden begynner. Så ta sikte på å være blant dem som han kommer til å hente, som kan høre overhengens røst, som kan høre Guds basun, som kan høre ropet fra himmelen når Jesus kommer. Det må du ha hørt. Du må vente ditt indre øre til å høre røsten fra himmelen. Så hører du plutselig en dag, så er du i et nu forvandret et øyeblikk, så er du med Jesus og med ham. Må Gud velsigne deg. Jeg skal be til Gud for deg at du må benytte denne pausen i livet ditt. Hvor lenge den varer, det vet jeg ikke. Ingen håper at det skal vare lenge, men lenge eller kort, så at du må bruke den pausen på en fornuftig måte. Så at du kommer ut av denne tiden med et større syn på Jesus, et mer bibelsk syn på de åndelige ting. Fader, jeg ber i Jesu mektige navn. Takk for jeg tror at det som jeg har forkynt i kveld, det er ut fra ditt eget ord. Jeg er ikke her for å stryke folk med håret. Jeg er ikke her for å bare blande meg inn i det store religiøse felleskoret, men jeg ønsker av hele mitt hjerte å peke på at vi lever i den tid som du selv har sagt med dine egne ord. Du som er ordet, du som er veien, sannheten og livet. Du har sagt at i denne tid som vi lever skal mange føres vill. Mange skal føres vill. Og jeg ber Gud at vi alle sammen, med selv inkluderte, og de som lytter til, ikke må føres vill av villedere, men veiledere som er leder av ånden til å lede ditt folk. Herre, jeg ber for hver enkelt. Er det noen som har vært plaget av uro, og som tenker, hvordan skal allting bli? Herre, så at de må få oppleve denne kallende røst fra himmelen, som du selv står bak, som kaller seg ånden og bruden, sier kom. Den som hører denne røsten, den som vil, han kan komme og ta livsens vann uforskyldt. Herre, jeg velsigner de som har nyttet til i kveld, i Jesu navn. Amen. Yngve, du har en sang til, har du ikke det? Tenk hvor fin snell i verden, en frelser så stor, som Jesus fra Nasaret er. Den kan vel som Jesus gi verden som tror, av livet det evige er. Den gjør vel I'm
Se vel